Ja, Eva. Sist gang vi filmet og snakket sammen, så stod vi i Lier da. Mm. Oppe hos din mor, på gården. Mm. Mye har skjedd etter det. Ja. Du, fortell litt om hva du... Da holdt du på i Ås. Mm. Og så husker jeg at du bare fortalte deg liksom at nei, nå skal du til utlandet. Ja, så vi pakket jo sakene og skulle egentlig bare være her i 6 måneder over vinteren da. Ja. Med elever som vi tok med ned. Og så var vi liksom ikke klare for å dra hjem enda da. Så da bestemte vi oss plutselig bare for å bli da. For å stasjonere oss her nede i Holland. Så, og så rett etter vi tok det valget, så slo korona ut. Ja, så da ble det egentlig låst. Ja, så å si. Så ja, vi har blitt litt sånn låst fast her, men samtidig så er vi jo veldig heldige som det har vært korona, og at vi holder på med den jobben vi gjør, for vi er ute hver dag. Ikke sant, vi kan være blant, altså vi kan fortsatt jobbe og gjøre jobben vår og være i stallen og oppleve ting da, så vi har vært veldig heldige sånn sett da. Her nede så er jo sykkelsporten sinnssykt stor. Mm, tydeligvis. Ja, den er det, for her har jeg vært før. Ja. Men hest er også noe helt spesielt her. Det er en enorm tetthet med hest i området her. Ja. Veldig. Hvis du ikke går på stevne, så er det liksom bare rett bort i gata liksom. Ja, det er rett bort i gata. De største på en måte i internasjonale arenaene i Europa er jo i området her. Hjemmebanen vår, det er jo en veldig ny stevnearena. Pelbergen, det er liksom vår hjemmearena da. 10 minutter unna. Hestemiljøet her nede, det er... Det kan ikke sammenlignes, og også sånn, fordi det har vært korona da, vi har lært så mye fordi det er så annerledes. Det er så mye informasjon å innhente som vi må endre vår kurs og hvordan vi gjør hest, og vi lærer om business, og vi har lært masse mennesker har vært med det. Så det er veldig interessant, det er helt annerledes. Og hvis du kjører 10 minutter da, i omkretsen rundt gården vi er nå, så er det i hvert fall 10 profesjonelle staller, i hvert fall. Ja. Så holder på med hest. Men, og når du sier profesjonelt og holder på med hest, så er det ikke liksom bare å ha sin gård, og så jobber man med noe annet. Dette er jo levebrødet ditt. Ja. Og det er jo spennende å høre litt om, synes jeg da. Mm. For det er jo veldig mange jenter og gutter der ute, som, også hjemme i Norge, som tenker liksom, ah, det har vært drømmen, hvordan kan jeg... Er det mulig for hvem som helst liksom, å reise ut, og hvordan gjør man det, liksom, og hvordan er det man tjener penger, og hva er det man tjener penger på, liksom? Mm. Det vi gjør da, er vi har hester til salgs, vi har hester til trening og ridning, vi hjelper kunder å finne hest her nede. Ja. Det har jo vært litt spesielt nå under koronaperioden, da er det en helt ny prosess, og vi må adaptere oss til det. Vi har også leid ut bokser, vi har hatt elever som kommer ned og flyr. Ja. Ned. Det var jo også planen til korona slo ut, var jo å ta med oss norske kunder og elever, hjelpe de å kunne, for eksempel folk, jenter og gutter som går på toppidrett, ja, og kunne være 100% på skolen i Norge, komme ned her, være 100% fokus og trene og starte. Og det hadde vi jo i starten da, til korona slo ut for fullt. Også at jeg skulle dra hjem og instruere, ha vikingkurs, ta med all lærdom herfra og ha lyst til å motivere og inspirere hjemme i Norge. Men ja, det har jo blitt satt litt stopp i vår, så det har jo vært interessante tider. Ja. Men det er jo det vi holder på med. Salg og kjøp, ridning, instruksjon av elever. Det å kjøpe hest synes jeg er veldig vanskelig. Mm. Veldig mange kjøper ser bare i det norske markedet. Mm. Det blir liksom som hvis vi kjøper, når du kommer ned hit og ser på sykkelmerker, så er det liksom 70 merker du aldri har hørt om. Mm. Men hvor kan man ta kontakt med deg da? Hvis man har lyst til å kjøpe en hest, og du kan jage litt fram for dem, og så kan man enten kjøpe på video, eller kjøpe på, komme ned og prøve. Og ja, så da gjør vi alt da. Så vi får jo folk kontakter oss, kunder som er interessert i å kjøpe hest. Ja. Og der har vi jo på en måte hjelper å finne alle på en måte forskjellige prisnivåer da. Nå som det har vært korona, så har jo jeg gjort alt jeg har dratt og prøvd. Vi har kriterier om at hesten må være på den måten eller den måten, så har jeg liksom testet ut at er dette en potensiell hest for en kunden, så de skal få riktig hest ved å kjøpe over video da. Ja. Så jeg har sjekket alt. Hvis de godkjenner det, så er det da videre til veterinærsjekk som jeg ordner, og ja, alle papirer, transport,
fortolling opp til Norge. Alt blir gjort da. Du fikser egentlig alt da. Fikser alt. Og hvis kunden skal komme ned da, noen som det åpner opp igjen etter hvert, forhåpentligvis, så er det et opplegg hvor jeg setter opp hester som jeg tror kan passe kunden i dems prisklasse. Og så ja, drar vi rundt og prøver, og de er her og har en opplevelse da, på en måte, i de dagene de er her da. Det er utrolig kult at du har liksom fått businessen til å gå her nede liksom. Mange gruer seg kanskje litt til å starte eget selskap i Norge. Men det å reise liksom langt ned i Europa og så bare nå skal vi begynne med hestebusiness midt i et land som koker over av hest fra før av. Ja. Det er ganske spenstig da. Det er som at jeg skal flytte ned hit og så begynte nå skal jeg begynne med sykkelbutikk i Nederland liksom. Ja. Det finnes det noen av fra før av. Ja, så det er helt klart vært interessant. Og så har det jo vært, jeg skal ikke legge skjul på det, det har jo vært tøffe tider. Det har det vært for alle. Og da å komme ned hit i et nytt land med en oppstartsbedrift og så slå korona ut, så du er stengt inne på den stallen du er på, det har ikke vært lett. Nei. Og det er ikke noe å legge skjul på. Men vi har holdt hodet noenlunde med vann, og nå ser det ut som vi kommer ut på andre siden i hvert fall, at ting begynner å... nye ting skjer, kunder kontakter oss, vi har fått et merkevarenavn, vi har fått fordypt oss i hverdagen og lært masse om businessen her nede, som vi kan ta i bruk da. Og nettverket vårt har bare vokst litt større. Tøffe tider, spesielt, nytt land, ikke kjenner mange. Ja, adaptere til dems, hvordan de også bare å leve her nede, Jan Lys. Ja. Så det har vært mye, men kjempeinteressant og ja, masse lærdom. Skal ikke hjem med det samme ved første? Nei. Eller er det sånn at, liksom, at nå pakker du kofferten og reiser til Lier igjen? Nei, jeg skal ikke hjem med det første. Jeg har veldig lyst til å lære mer og ta meg mer, men jeg har veldig lyst til å reise mer hjem da. Det er det jeg har lyst til, å være kanskje hjemme en weekend i måneden, eller mandag, tirsdag, onsdag, og ha kurs for en stall, foredrag, ta med meg all lærdom da, som jeg får her da, og hjem til Norge og ja, jeg synes jo fortsatt det er veldig gøy å instruere og sånn. For du har jo faktisk hentet ei fra Vestfold. For når jeg kom kjønnes inn her, så var jeg bare sånn, hei, skal jeg hjelpe deg med noe? Og så bare sånn, er du norsk, ja? Ok. Ja. Hæ? Ja, og det var jo, hun kom jo ned ut under korona. Ja. Så hun, ja, det var... Annelin? Annelin, ja. Det er da vår, hva skal jeg si, stable manager og hestepasser. Ja. Og vår, hva skal jeg si, min høyre hånd da. Ja. Hun har, har drevet med det her på hobbyens skyld, og koset med hest, og skikkelig positiv sjel, og kommer ned her og har bare tatt alt på strak arm, og har virkelig vært en, hva skal jeg si, en... på en måte bidrag, ikke bare på jobben, men også på meg og miljøet på stallen og ja, i teamen da. En skikkelig, skikkelig positiv jente. Så jeg er veldig, veldig takknemlig for at hun har lyst til å komme her. Da har vi altså svensk igjen. Så, ja, hei, hei. Svensk i svensk. Og hva gjør du her nede? Jag bor här och jobbar här. Tränar hästar? Ja, tränar hästar. Tävlar. För folk runt om i hela världen? Ja, det kan man väl säga. Ja. Hur länge har du hållit på med hästar? Oj, länge. Sen jag var liten. Jag började rida på ridskolan när jag var kanske 4-5 år gammal. Ja. Så omkring 20 år då? Ja, gärna. Gärna. Det kan jag säga det. Ja. Men du trivs eller? Ja, jättebra. Er det bedre her enn i Sverige? Ja. ja. Dels vädret är bättre. Ja. Vi har inte så, det är inte så kallt på vintrarna här. Och sen så är ju det är bra, det är nära till tävlingar överallt. Och miljöet är helt annat här. Ja, det är stort. Ja, alltså hästsporten är större. Ja. Sen är hästsporten stor i Sverige, men om jag ska åka på tävling i Sverige så har jag ju ofta enkel resväg 2 timmar eller mer. Och här har jag tävlingar 10 minuter, 20 minuter, hur många som helst runt omkring. Och det är klart, det är skillnad. Det är stor försök. Ja. Ja. Trivs du med Eva då?
Ja, det gör jag. Du kan inte, du kan säga vad du vill nu alltså. Jag kan inte säga något. Nej, det var akkurat det. Det var kanske ett lite dumt spørsmål. Nej, det var det inte. Men jag har känt Eva sen hon kom ner hit. Vi stod på samma stall då när hon kom ner. Ja. Och sen har vi stått på olika ställen lite. Men jag har känt henne nu i ja, det måste ju vara 2-3 år nu eller någonting. Eva, det här med att komma sig ut och få ett internationell erfaring. Mm. Jag regner med att du anbefaller folk att göra det liksom. Men är det något speciellt kan man göra det en sån någon månader komma ner och kan man liksom göra det en längre period? Är ting liksom lagt till rätta för det här nere liksom? Det vill jag si. Och ja, jag anbefaller kanske folk att göra det och jag tror liksom det när man är ung då och man är ute på erfaring, typ vad man vill i livet lære, ja. Så tror jeg det en kjempesmart mulighet. Og her nede det jo så mye, det profesjonelle miljøet veldig, veldig stort. Ja. Så det alle trenger ansatte, og du kan velge litt hvilken staller og hvilken staller du er hos. Det er masse valgmuligheter å komme ned og jobbe en sommer for å få erfaring, eller et år, friår. Og det jo ikke bare Annelien som kom ned, det var jo flere som søkte hos oss, og ja. To av de har jo også fått jobb andre steder som vi har gjort det med. Ja, det så det to stemmer. Andre norske jenter her også som har jobb da. Ja. Så mulighetene er veldig mange, men også liksom, hvis man er usikker hva man vil og har muligheten å reise ned med hesten også, om det er for sommeren, sommerferien, om det er for vinterperioden å fly opp og ned, for vinteren i Norge er tung, ja. Det er lite stevner. Ja. Og her legger vi jo helt fullt opplegg for det også, for vinterhalvåret frem til springen. Ja, så her kan du keep on going liksom? Ja, så her er det jo stevner. Det jo, vi var jo faktisk hoppet på Pelberget og trente på julaften. Ja, så det er jo ting, og i romhjul er det stevner, det er stevner hele tiden. Så, og det var jo det vi tilbyr også, var jo at folk kunne sende hestene ned hit og gjøre den opp og fly og nedturen. Vi setter opp en pakke med internasjonal stevne i november og etter i desember. Så er det juleferie, da passer vi hesten. Og vi rir den opp igjen etter juleferien i januar. Så kommer de ned og rir stevner her februar og mars. Og ut på utebanen på Pelberget i april. Før de drar hjem og er klare på springtur i Norge. Ja, perfekt. Så det var en hel sånn pakke da, som vi på en måte hjalp dem med. Så de skulle være klare til utesongen, og så slapp de 20 minus, 2 meter snø, måking og hesten også. Ja. For her er det ikke snø. Nei, det er ikke det? Nei, det var overraskende. Første gang på 20 år så var det faktisk 5 dager med snø og 17 minus. Og det tror jeg nesten aldri skjedde. Det var i år, men i året før så var det, snødde det 1 time. Det er tusen takk for praten. Vi skal videre. I morgen skal vi til Pelberget. Ja. Hva heter det egentlig? Det heter Pelberget. På norsk da, i hvert fall. Ja. Ja, men, ja. De sier litt annerledes. De sier jo alt litt annerledes. Ja, ja, ja. Det er jo litt spesielt språk, men Pelberget, ja. Ja. Hi, are you here? Okay, super, bye. Benny? Benny?